Kuldeteknisk er en teknisk entreprenør som driver på med varmepumpe og kjøleanlegg. Kuldeteknisk har også en utviklingsavdeling som driver med utvikling av ny teknologi. Vi er en av pionerene når det gjelder utvikling av miljøvennlig kjøleteknologi. Vi var ganske tidlig ute med disse tingene og har skåret på det. Vi har faktisk vært med å snu hele bransjen i Norge i løpet av noen få år. Det hele startet i 2003. Vi var 6 ansatte i en annen bedrift, hvor jeg og Tor bestemte oss for oss å starte vårt eget selskap. Jeg hadde lyst til å gjøre noe selv, og jeg fikk da med oss 4 andre. 6 personer er jo ganske mye i utgangspunktet for en nyetablert bedrift. Det ble ikke helt sånn som vi hadde planlagt. Vi skulle bare være maks 10. Vi ble 50. Det ble alt for stort. Verdien i Kuldeteknisk ligger i ansatt og kunnskapen i bedriften. Det tror jeg er den største forsikringen vår for fremtiden. Det er all den kunnskapen vi har tilegnet oss på de 10 årene. Det er den vi skal bruke og videreutvikle fremover. Det er det som skal gjøre oss enda bedre og best i de neste 10 årene. Å være 2 stykker og drive som firma frem, det er egentlig en ganske stor styrke. Man pusher hverandre. Det kommer mye ut av en god diskusjon som man har på kamera. Stemningen er ganske opphetet, men det kommer gode ting ut av det. Vi skal vinne for at vi er best, for at vi leverer det beste og det mest moderne teknologien innenfor vår bransje. Litt usikker på om vi vinner Monaco. Vi skal vinne for at vi er blitt den vi er blitt på 10 år. Og vi skal fortsette sånn i de neste 10 årene.